Rislunch presenterer. Mobiltelefoner, nettbrett, e-sigaretter, droner, Tamagotchi, smartklokker, appstyrte brødristere, apper for å få gressklipperen til å gå av seg selv, dingser som du kan holde på med uansett hvor du er. Har dette gjort at vi dagdrømmer mindre? Gjør det at vi har sluttet å dagdrømme, også at vi slutter å huske ting? Jeg vet ikke, jeg må spørre noen som er ekspert da, på noen ting som har med hukommelse å gjøre. Jeg heter Henrik, og jeg er en dagdrømmer. Under hele oppveksten har jeg blitt fortalt at dagdrømming bare er noe for unnasluntere, men nyere forskning viser at dagdrømmerne er mer selvbevisste og reflekterte. Så hva gjør det med oss når dagdrømmen drukner blant mobiltelefoner, nettbrett og andre duppetitter? Er det for sent å redde dagdrømmen? Du, hva er egentlig dagdrømming? Dagdrømming, det skiller seg fra nattdrømming, men det har ganske mange likhetstrekk. Det er de drømmene vi har i løpet av dagen. De små mentale pausene hvor vi forestiller oss ting, hvor vi går inn i oss selv og skaper noe innifra. I motsetning til å la oss styre av stimuli utenifra. Så det du sier at hvis jeg ikke får impulser utenifra hele tiden, så blir jeg på en måte flinkere til å skape mine egne bilder og historier og drømmer? Mm. Dagdrømmer du? Ja, av og til. I hvilke situasjoner? Ofte når jeg går fra hjemme til jobb, ja. Før jeg sover og etter at jeg har stått opp. Føler du at hvis du sitter og ser på mobilen at du dagdrømmer da? Nei, egentlig ikke. Da føler jeg ofte at jeg er mer fokusert. Hva går dagdrømmene i? Kalifornien. Kalifornien. Hva gjør du i Kalifornien i dagdrømmene dine? Jeg skater bortover Sunset Boulevard. Det er sånn at når vi dagdrømmer, så er det standardnettverket som har økt aktivitet. Her fremme er det vi kaller prefrontale korteksen. Bak her er det vi kaller gyrus singuli. Og over her på yttersida, nederst i parietallappen. Så de tre områdene er det vi kan si er ansvarlig for dagdrømming. Ja. Er dette knyttet til hukommelse på noen måte? Ja, det er det det er. Og det tror jeg mange glemmer. For eksempel når de leser til eksamen, så sitter de og pugger og er ytrestyrt. Men det som lønner seg er å ta ganske mange pauser, fordi det øker faktisk prestasjonsevnen, er det funnet i en rekke studier. Når vi dagdrømmer og når vi nattdrømmer, har det noen sammenheng? Det har vist seg at for å kunne lagre ting, ordentlig konsolidere minner, så er du avhengig av REM-søvn. Dagdrømming, det skjer i de samme områdene i hjernen. Så det er vel derfor vi tror at hukommelse og for eksempel dagdrømming henger sammen. For å finne ut om ytre stimuli påvirker hukommelsen, gjennomførte vi et eksperiment på en liten testgruppe. Vi delte inn i to grupper, der den ene gruppen måtte fargelegge, en såkalt dagdrømmingsfremmende prosess, og den andre fikk matematiske oppgaver, noe som krever fokusert oppmerksomhet. Deretter ble de utsatt for Kims lek. Der får man se en rekke gjenstander i en begrenset periode, for deretter å skrive de ned etter hukommelsen. Fant vi forskjeller mellom de som fargela og de som gjorde regnestykker? De tok den oppgaven veldig, veldig seriøst, okay. Så det så ut til at vi kanskje ikke helt satt dem inn i det moduset vi ønsket, fordi de fargelagte som bare det. Okay. Men uansett, det var stor variasjon innad i gruppene, men forskjellen mellom gruppene var ikke betydelig. Så vi kan ikke si at de som fargela Ole Brom husket mye mer på Kims lek enn de som måtte lese en tekst og gjøre matematikkoppgaver. Kan man få bedre eksamensresultater av å dagdrømme? Det ser i hvert fall ut som at det er greit å gi seg selv litt pauser og la informasjonen få lov å marinere mens man selv tenker på andre ting eller dagdrømmer. Men hvis du er helt så er det jo vanskelig uansett. Ok, dagdrøm i vei da, vel?